Jeg må bare si at det er første gang jeg har denne rollen her, så skal gjøre så godt jeg kan. Men dette blir spennende. Erling Havnå og Veronica Orderud. Vi skal i utgangspunktet snakke litt om hvordan det er å komme ut i friheten, ut av et langt soningsforhold. Men jeg ser også på programmet at Erling har snakket litt om det å sone, så jeg tenkte vi starter med å snakke litt om hvordan soningsforholdene har vært. Når det gjelder presentasjonen av dere, så er vel det kanskje ikke så nødvendig. Det er vel dømt for alvorlig kriminalitet, for å si det på den måten, på et politispråk, i 1999 og 2004. Så har jeg sett deg, Erling, snakke litt om soning, hvor du sier at, det er luksuriøst, og at du burde sittet i et fuktig hull. I forhold til det du ble dømt for, så tenkte jeg å høre litt. Ja, hva mener du med det i forhold til soningsforholdet? Nei, altså du kan si, jeg vil si at selve, altså, og så jeg sier at det betyr egentlig ikke så mye hvordan cella er. Mange som tror det når de skal bygge nye fengsler, at fangene forlanger så mye. Fangene forlanger ingenting, det. Det er mulig bygningsloven forlanger litt og forskjellige ting. Men selve hvor fin cella betyr egentlig ingenting. Det er liksom friheten som er problemet. Det at du kan ringe mer enn 20 minutter i uka gjennom mange år. Du mister kontakt med alle som er ute. Det er, alle sånne ting betyr så mye mer enn du, når du bygger nytt avdeling på Åna. Som er ikke fornøyd med ny avdeling. For meg spiller ingen rolle. Altså, jeg kan sone hvor som helst. Jeg kan sone på jordgulvet hvis jeg har mer frihet. Så mange misforstår det og tror de at det, de innsatte er så jævlig opptatt av hvor fin cella er. De innsatte er mer opptatt av å få en viss frihet, om ikke annet innenfor murene. Men selv der blir det detaljstyrt. Og liksom, og, ja, det var bare det. Det skal vi ta mer senere. Ja. Jo, men vi bare kjører på. Altså. Nei, altså, du kan si, du blir detaljstyrt. Det er det som er problemet. Nå kan vi prate meg helt bort her, da. Men all right. For å si sånn, ja, det er jævlig, det er nesten umulig å være mann i et fengsel. Og altså, mange som tror det at liksom, der blir de tøffe. Du blir en svær drittunge i et fengsel. For det eneste du i hvert fall ikke får lov til å gjøre, det er å ta ansvar. Så du går inn bare og duller og leker, og alle problemer er sånn som løst. For det finnes jo ikke en regning, det finnes ingen krav, absolutt ingen. I alle de fengslene har vært. Så er det ikke så spør om, Erling, er du vegetarianer? Nei, er du muslim? Nei, skal du ha den medisinen? Skal du ha den medisinen? De spør altså hvor er til helse. De spør helt til hva jeg skal ha. Aldri en jævla gang enn jeg har sagt det. Mange ganger altså. Ikke en har noen gang spørt meg, hva kan du bidra med, Erling? Kan du trene noen? Kan du gjøre noe? Er det det du sier når du sier at du har vært i en kuvøse? Jeg har bodd i en betongkuvøse, som jeg bare reiste opp i Melkeveien, som jeg reist rundt og koset meg rundt og sett på det tarvelige livet dere har hatt her nede. Og stakkars dere har tenkt. Så det har vært deilig. Det har forlatt jula for noen år, altså det har det. Da må vi høre med Veronica. Jeg vet ikke om du er helt enig i den beskrivelsen der. Du har jo også sittet i fengsel i mange år. Og du har erfaringer fra tøffe kår, fra Skien i 7,5 år. Du kan jo fortelle litt hva dine erfaringer er. Jeg er utgangspunkt seg helt enig med Erling i at de materielle forholdene, det betyr ingenting. Absolutt ikke. Fordi at det er hvordan du blir møtt som menneske, hvordan du blir behandlet, det er det som er vesentlig. Og ofte så er det sånn at det er stikk motsatt da, i forhold til hva offentligheten tror. At de tror det at, ja, liksom, som du sier, ikke sant, at de innsatte de vil ha toaletter, de vil ha flatskjerm, de vil ha ditt, de vil ha datt på rommene sine. Og så får de det, men grunnen til at de får det, det er jo fordi at da kreves det færre betjenter. Da kreves det ikke betjenter for å låse ut, for å gå på toalettet, for å låse ut til å sitte og se på nyheten i et TV-rom, ikke sant? Så det er jo på en måte det som ligger bak, og som du sier sikkert noe bygningsteknisk og brandteknisk og sånne ting, ikke sant? Det er jo ikke det at de innsatte skal ha det bedre. Det er aldri utgangspunktet. Og ofte så er det jo sånn at når de innsatte da kan låses inn 23 timer på den cella, så er jo ikke det noe gunstig. Altså de fleste vil jo mye heller fått lov å gå den do-turen og kommet seg litt ut og bare sett noen andre mennesker. Så akkurat det er jeg helt enig med deg. Så vi politifolka var jo, synes det var bra at det skulle sone litt hardt da. At det skulle være et kummelig forhold. Men du vet, det vender deg til, Jonne. Altså, det er litt mer, altså, du går til, den turen jeg hadde ned, den var lang, og den var tung. Men når du fortsatt ligger trynet ned i den grusen,
så tenker jeg, her kan ikke jeg ligge nede og gavle ned den hele natten, altså. Her må jeg opp. Når du reiser opp da, hvem faen kan ta deg her, liksom? Altså, det sånn du blir så jævlig sterkere. Så du, og jeg mener, når jeg mister alt, som hun, Janis Joplin, det var Chris Christopher som sang, og Janis Joplin som sang siden, freedom is another word for nothing left to lose. Når du har taffet av deg alt, da du fri. Og da det på en måte, da blir du, derfor det viktig å hele ha noe som du kan miste. Du har jo ikke noe du kan miste i fengsel. Hva kan du miste da? Du lufter en time om dagen, og det gjør du samme faen, liksom. Men da det jo viktig å høre, hvordan har dere overlevd? Hva var overlevelsesmekanismene? Hva gjorde for eksempel du i fengselet? Ja, altså først sånn, i starten så var det som, jeg satt 2 år isolert da. Du fortelle hva isolert er for noe. Ja, da du som 23 timer inn på cella hele tiden. En time ute. Og så... Du 23 timer inne på en celle? Ja. Og ja, det ufølgelig, det. Men jeg også sitter for et halvt år av de uten luftet. Hvor stor den cella, kan du beskrive det? Det jeg sitter mest på, det 2x10x270. Blant annet her i Kristiansand. Men da starter jeg 5:30 om morgenen. Stå opp 5:30 om morgenen, og så begynner du å gå. 2x10x270, den blir, ja. 1, 2, 3, og snur du den veien. Og snur du den veien. Har du Crocs, da? For den fine rypen. Da. Gikk jeg til 7, da det kaffe. Altså, og den flyten du hadde da tenker du på disse stakkars folkene der nede. Så du sto opp hver morgen? Hver eneste dag. Altså, du ble så disiplinert at liksom, når du sto opp på søndag morgen, da hadde du sjelden lagt deg fra nachspiel, liksom, vanligvis. Så tidlig var du oppe. men det har jeg gjort hele veien. Jeg har stått opp 5:30. Jeg tror jeg kan telle på 2 hender de dagene jeg har ligget i senga da jeg var syk. Og det har vært veldig, veldig syk. Mm. Så for deg så har det vært den fysiske biten? Ja, og så har jeg selvfølgelig hatt, i tillegg, når jeg har vært isolert, så har jeg trent veldig, veldig godt på cella. Jeg har tenkt noen ganger skal jeg skrive en bok om hvordan du skal trene når du kjører en sånn romkapsel til Mars, eller lenger ut. For det å trene på et bittelite rom. Det bokidé. Det kan jeg alt om. Det bokidé. Ingen slår meg. Sant? Det boket det. Ok, ja. Veronica, hva var dine mekanismer for å overleve? Du kan fortelle litt om hvordan soningen var i Skien nå. Sånn, det var et blandet fengsel. Ja, det var menn og kvinner sammen. Og det ikke noe gunstig, så det forsøker jeg å snakke imot hver gang jeg får muligheten til det. Hvorfor er det ikke gunstig? Ja, det jo veldig mange som tror det at det på en måte en sånn, ja, men det jo en etterligning av virkeligheten, liksom, så det må jo være mye bedre enn alt annet, men det det ikke. Det mange grunner til det. Først og fremst er det jo fordi at kvinner så veldig få, sånn at det som av tilbud og det som av muligheter, det jo aldri tilpasset kvinner, og kvinner blir jo alltid salderingspost. Altså, det lite bemanning, det noen som skal låses inn, det sikkerhetsproblemer, så låser de inn kvinnene, ikke sant? For det er kanskje en 4-5 kvinner, og så har du 60 menn. Og så det også det at selv om betjentene aldri vil innrømme at de ikke har kontroll, så klarer de ikke å ha kontroll på 60 menn som en del da har sittet en 4-5 år uten å være ute i samfunnet og uten å på en måte ha sett andre kvinner enn fengselsbetjenter. Det helt nytteløst, det fordi at man jo sammen på skole, man sammen under luft, man sammen på trening, man sammen på arbeid. Det jo på en måte bare selve boenhetene som adskilt. Og så noe som jeg også veldig, veldig opptatt av, da, det det at jeg har jo litt sånn tanker om at hele poenget på en måte med fengselssystemet må jo være endring. Altså det må jo være på en måte å forsøke å la folk få muligheten til å bli noe annet enn det de ute, eller har vært ute. Og det helt umulig for kvinner i et mannsfengsel, fordi at de blir på en måte aldri, de blir hele tiden møtt av, særlig når det på en måte lokale kvinner, ikke sant, sånn som det var i hvert fall i begynnelsen i Skien da jeg var der, så var det jo veldig mye folk fra Skiensområdet som satt i Skien fengsel, og de ble på en måte aldri kvitt det de var ute. Altså de ble alltid møtt med kommentarer som, hva får jeg for en halvpakke tobakk i dag, ikke sant? Altså, og folk visste, de gutta som satt der, de visste at hun satt jo et skudd i parken i forrige uke, og så tror du ikke at hun sovna, du har altså frosset håret hennes fast i benken, ikke sant? Og da det umulig, altså da får du aldri vært noe annet, da. Det helt umulig å få til noe endring, for du sitter på en måte fast i klistret.
Hvordan hierarkiet? Altså, hvor står kvinnen I fengselet der? Ja, de står nederst. Helt nederst? Ja, altså, det kommer litt an på hva du sitter for, da. Men du rusmisbruker av kvinne, så du helt nederst. Og det noe, I det kriminelle miljøet, det jo et av de mest mannsdominerte og kvinnefientlige miljøer som finnes. Altså, der kvinner på bunnen. Det ingen kvinner som sitter med penger og som sitter på posen. Det det menn som gjør. Mm. Men det mye. Det har jeg tenkt på mange ganger for det samme. Jeg har sånne mye kvinner altså, I Stavanger, blant annet, og litt I Skien. Mm. Og det mange ganger tenkt på at dere har egentlig mye tøffere soning, fordi dere har også mye færre tilbud. Altså, vi har Bastø, vi har mange plasser, dere har mye, mye færre. Mm. Og enda mer, hva skal jeg si, sånn stigmatisert, altså, enda verre for en kvinne, liksom. Mm. En mor kommer I fengsel, en far på, så på mange måter det, det var nesten så ille at det burde kanskje hensynstas I en dom. Fordi at, altså lettere for hjemmesone, synes jeg da. Mm. Fordi at jeg ser mange jenter som sliter veldig, veldig I fengsel, mm. altså. Dere to var jo godt kjente personer når dere kom til fengselet. Statusen deres, hva betød den, Veronica? Innad I hierarkiet eller I miljøet? Nei, altså jeg var jo på en måte litt sånn heldig fordi at jeg ikke var kriminell og ikke var rusmisbruker og sånn, så jeg havnet på en måte litt sånn utenfor, følte jeg. At jeg var ikke en del av det. Og det gjorde jo også at jeg på en måte følte at jeg kunne ta det skrittet tilbake og kanskje betrakte litt og gjøre meg opp noen tanker som jeg følte hjalp meg til å takle den tilværelsen jeg var satt inn I da. Hva gjorde du der? Ja, jeg gjorde litt forskjellige ting. Jeg jobbet jo til å begynne med, så jobbet jeg jo litt I fengselet. Så fant jeg fort ut at det fikset jeg ikke. Det var liksom tanken på å skulle fortsette å gjøre det noen år fremover. Det var jo helt ødeleggende. Så jeg begynte å studere. Og, så det ble liksom min greie da. Og da ble man jo på en måte også del av et miljø som studerte. Og I Skien så var det faktisk ganske mange. Da jeg reiste fra Skien så var det faktisk 14. Noen stykker, tror jeg, det var som var I gang med universitetsstudier. Hmm. Kommer tilbake til det. Erling, du var jo også en kjendiskriminell, for å kalle det på den måten. Hvordan var statusen din innenfor murene? Jo, altså, det blir automatisk ganske bra, for at det tre grunn for det. Det at A, jeg har alder. Og det alder betyr litt I fengsel at du kan være faren til de fleste. Og B, jeg kommer fra kampsportbakgrunn, som også litt sånn kult, da. Og så jeg veldig, veldig sånn status I selve saken. Sånn så kom jeg greit ut av det. Men, du var på toppen av næringskjeden, du da? Ja, det ikke helt sånn der topp. Altså, hvem bestemmer et fengsel? Det jo betjentene. Så, men Veronica også, Veronica tidligere, hun kom jo nesten fra akademia, kan du si, så hun har jo på en måte en sånn litt fortid, men også en litt ulempe, for vi møter jo færre der inne som har sånn kapasitet, da. Jeg litt heldigere, for jeg litt enklere I huet, så jeg liksom kan lettere komme inn på det nivå til gutta, så det en del fordel med å ha to siffra IQ. Det bare to tall å huske på. Lettere å huske, gutta. Fengselet jo ofte et skyggesamfunn av et samfunn der ute. Dere har sittet der, tung soning. Ble det noen forandring? Var det noen demografiske forandringer altså, I forhold til hvem sitter der? Altså, var det noen utvikling I en eller annen vei I forhold til innenfor murene? Ja, det var stor forskjell. I hvert fall I forhold til det jeg kom til Skien, så var det jo veldig mye lokale helter. Veldig mye rusmisbrukere. Og så steg jo den gjennomsnittlige domslengden ganske dramatisk. Sånn da på slutten da jeg var I Skien, så var det I hvert fall 7 år, tror jeg, som var gjennomsnittlig domslengde. Og da var det på en måte de store, tunge sakene og de virkelig tøffe gutta. Og på toppen av det, noe som også et ganske viktig poeng, det det at det var stor andel ikke-etniske nordmenn, og det gjør noe med miljøet. Altså det blir mye mer mafia-orientert, du får et mye tøffere og hardere miljø, og det gjør jo så da selvfølgelig noe med betjentene. Du merker at mange betjenter nervøse, de går liksom og ser seg bak hele tiden, de redde for å ha innsatte bak seg, og da det veldig lite hyggelig å være der, altså. Da blir det rigid. Ja, det endrer seg veldig med antall utlendinger, og det som veldig rart, da, som jeg mange tenker på, for selv I Skien, hvor du da bor på 6-mannsavdelinger, det var ikke 6, det var 8, men uansett, så kan det være da
tre utlendinger til nordmenn, men en gang de kommer ut I Luftegården, så det polaka for seg, litauer for seg, de for seg, nordmenn for seg. Det en gang også. Og da tenker jeg, hvor lett det egentlig å få det her til ute sammen, når ikke vi greier det lille der. For de går med en gang til sin egen. Så, og det har blitt kanskje derfor da, det blitt mer og mer innskrenkning. Jeg synes det blir mindre og mindre fellesskap med de fengslene har vært, og at man strammer inn. Og noe av problemet med det at til slutt så kreves det så mye midler for å drive det. For det eneste fengsel I Europa det mer penger. Det aldri andre løsninger. Ja. Og så kan man si, kriminalpolitikken på en måte ferdig med å male seg inn I et hjørne, for det krever så mye å få gjort noe, så mye menneskelige ressurser, og til slutt så får vi ikke gjort noe som helst. Da sitter jo på den cella. Og det en dårlig type soning, da. Jeg merker jo det dramatisk blir de årene jeg har sett, at det blåser fryktelig kalde kriminalpolitiske vinder. Mm. Det blir tøffere og tøffere og mer rigid, og det blir kjipere og kjipere å sitte I fengselet. Og jeg tror at de menneskene som kommer ut får dårligere og dårligere utgangspunkt, rett og slett. Ja, altså det I seg selv, for liksom, det å si harde stoffer, tøffe stoffer, det viser kraft. Å, se på det, justisministeren her, sånn. Ja. Men, og det bra. Altså, jeg har sagt mange ganger at du kan ha alternative straff, og straff skal man ha. Ikke bare at man skal forandres, man skal også føle, du et offer, så må du føle at den fyren får straff, ikke bare at den får en fin utdannelse, som gratis. Du kan kanskje straffe på en annen måte. Tortur en bra ting. Altså, det mange måter å straffe på, så du undervurderer sånne gamle måter å gjøre på. Straffarbeid, slepe stokker, altså, det mange ting du kan gjøre, men å sitte og kope inne I et murrom, liksom, og så tro at du skal fungere etterpå. Nei, det kan du gjøre på korte straffer, men så det omvendt da. De lange straffene, de sitter jo mange år på I små murrom, men de korte byene gjerne ute. Men de kunne egentlig for å sitte lokka isolert, hvis du skulle se sånne 21 dager, faen gjør det, liksom. Men det jo også noe med at, som du var inne på I sted, at fengselet jo en sånn miniatyravspeiling av samfunnet ute. Og I med hensyn på det du sa med at hva man opplever inne, og så hadde jeg en ganske sterk opplevelse. Det var I forbindelse med hva det for noe, 9-11, den bombingen av World Trade Center. Da var jeg I Skien. Og når liksom det nyheten kom, da, og folk begynte å forstå hva som egentlig hadde skjedd, så hadde vi en boenhet med bare muslimer, hvorpå de rett og slett begynte å feste. Altså, de begynte å danse, de begynte å lage mat, de spilte musikk, de bakte kaker. Det var full fest, liksom, for dette var kjempeleit og noe å glede seg over. Og betjentene gikk jo rundt og bare helt vantro, forstod ikke hva som skjedde, gjorde ingenting. Og det trigget noe I meg, liksom, I forhold til at jeg begynte på en måte å se litt etter hva det egentlig som skjer I fengslene. Altså... Og også liksom I forhold til det som Erling sier, at når ting bare blir mer og mer rigid, og det blir strengere og strengere, så ender man til slutt med å male seg litt opp I et hjørne, fordi at man får en motreaksjon. Og det med motmakt litt viktig, og kanskje særlig da I forhold til ikke-etniske nordmenn. Da. Og det jo et skyggesamfunn av samfunnet ute. Absolutt, det jo det absolutt. Det samme her også. Ja. Vi kan vel forlate litt I forhold til den tunge soningen. Fortsette med deg, Veronica. Du kom opp på Bredtvet. Hvordan var det? Ja, det var Kardemommeby. Fortell. Ja, det var helt spesielt. Fordi at da kom jeg jo som sagt fra Skien, ikke sant? Hvor det var ikke greit å snakke med betjenter. Og så snakket du med betjenter, så var det på en måte... Ja, da var du... Hva hadde du tystet om, liksom, ikke sant? Og det var ikke overleit. Og det var en streng hierarki blant de innsatte, sånn som Erling var jo, som han sier, ikke sant? Han var jo tilhørt jo liksom toppgutta, og så hadde du liksom disse junkene på bunnen, og ja, man blanda seg liksom ikke. Altså, det var veldig sånn strenge regler, både I forhold til innsatte og ansatte. Og så kom man da til Bredtvet, hvor det første jeg ser, ikke sant? Det liksom jentene som kaster seg om halsen på betjentene, og betjentene som bare krøller seg opp I sofaen sammen med jentene og deler av popcornet, og I Skien så var det jo sånn at de var nervøse for å spise mat som innsatte hadde lagt, for de var liksom urolige for hva som kunne være I den, ikke sant? Så det var sjokk. Det var et godt sjokk. Det var et veldig godt sjokk. Mm. Det var noe helt annet. Det et helt annet fengsel og et helt annet miljø. Hvordan var det for deg, Erling? Jeg var jo på Bastøya, da. Og det er jo andre... De har en annen innstilling, kan du si, de har med. Men du møter helt andre type mennesker også. For at du kan si at pengetryner, altså økoforbrytere,
Altså på Barstøy kan du møte folk med embedseksamen og høyskoler. Det gjør du jævlig sjeldent i lukket fengsel, altså. Så det klart, det helt anklent til, og du pingetryner når de får tre år, så diller de litt på Barstøy, og så er de hjemme sånn for resten. Altså, det jo sånn, ja. Mens, og det noe av det som jeg prøver når jeg forklarer om det med straff, da, om straffefilosofi, så kan du si at en dommer som setter en dom, må du egentlig spørre hva du mener. Hvis du dømmer en mann til tre år, hva mener du da? Mener du at han skal sitte i en kjeller i tre år? Mener du at han skal ramle litt inn på Bastøya, og så en litt overgangsbolig, og så ta seg en mastergrad, og så er han ferdig etter to? Det sånn det mange gjør det, altså av de pengetryden og de advokater som kommer innom. Mens han som da kanskje trengte mest hjelp da, han havner i den der kjelleren, og han sitter i tre år, får han fem tær i ræva, ut med det, liksom. Det går jo veldig bra. Så det det at liksom, for jeg mener, jeg alltid sa, altså, hvis jeg sier din straff, det å drekke den, da det jo interessant for han å si, hva innholdet? Nå vet du av vann, da, men hvis det brenner, så kan det bli godt humør, men det vann, så det litt kjedelig, men det gift, så det jævlig. Så det å innholdet av straffa, blir ikke liksom nevnt i retten, det bare et sånt tall, som man sier, noen måneder, men hva betyr det? Du aner jo ikke hva det betyr. Mm. Så det er vesentlig at man sier at altså, hvis jeg blir dømt til et straffeslag, så er det forskjellig om Mike Tyson slår eller mora mi, altså. Og så styrken på straffa blir liksom ikke satt. Og det, altså, straff skal jo være en lidelse, altså, samfunnets monopol på straff. Vi kan jo ikke kidnappe de vi ikke liker å hive i kjelleren vår, det er jo ulovlig hørt. Så det er sånn at helvets samfunnet har straff, og da skal de definere hvor vondt skal dette gjøre for fyren, eller damer. Så det var mye mer innhold, og mye mer settes i dommen, da, enn det som er. Fordi det er veldig, veldig ureferdig. De remessige synes det ikke, for de greiste reisene. Men de som har alt på stedet ute, de har jobb, de har penger, de har kjæring, de har hus, de har alt. Og så kommer de innom fengselet, og så ut, så alt er i orden. Men han som ikke har en dritt, da, han blir liksom hunsa gjennom hele veien. Så det veldig ureferdig sånn. Da. Vi kan fortsette med deg, Erling, der, for at du vil jo ikke prøveløslates, du. Nei, men jeg hadde det ganske deilig, altså. Det sant? Fy faen, hvor godt jeg hadde det. Og på Bastøya, sant? Når du kommer ut, vet du, så det som jeg føler seg står og løper i sånn jævla hamsterhjul, og så roper jeg til han som løper ved siden av meg, og faen, hva er dette for noe? Så roper det på, det frihet, Erling! Hæ? Er det frihet? Altså, så det går så fort der ute, at det helt jævlig. Så jeg blir fryktelig for sliten, og men på Bastøyen, så blir dårlig natt, så kan man jobbe et par timer, så kan man gå og legge seg igjen. Altså, det jo det rolig tempo. Så jeg mener jo at det skulle vært lov å sitte så lenge som meg og vært så fjern fra samfunnet. For blant annet, jeg ble tilbudt, jeg er glad å trene. Ble tilbudt, vi var sånn, du må mer ut, Erling. Nei. Jo, men du kan gå ut og trene. På et sats, vi betaler om du går til bussen i Tønsberg og trener. Og jeg kan prøve en gang, da. Prøvde en gang. Nei, fy faen, det er det som er busstolten. Det ga det ikke, altså. Er det sant? Så du blir, du duller og koser deg, du vender deg til det, men ikke du vender deg til det. Så du blir kastet ut av fengselet, altså? Hei, så gikk jeg ut. Nei, men de kom i en sånn pinlig situasjon, for Bete og Schumann fikk 16 år forvaring, og jeg fikk 16 år fengsel. Så gikk Bete og Schumann, og ble jeg sittende. Det jo litt pinlig. For det var ikke, kanskje ikke det de tenkte seg når de dømte. Mm. Og da ble det sånn at jeg på en måte måtte ut, da. Og så kom jeg litt, ikke full hjem, men de tok meg på sånne tester, som de er helt tullet å teste på meg på. Som jeg er glad dere ikke. Men, så da ble jeg tatt, og så sa jeg, ja, mistet jeg permen til Danmark. Og nei, du sitter bare også sånn jævlig situasjon, Erling. Og da sa jeg, men da sa jeg snill, jeg skal love å forlate fengselet snart. Og da ble de så glad. Skal jeg love å forlate fengselet? Ja, og de er så snille, vet du. Jeg har så godt hjerte for sånne snille direktører. For der på Bastøya, som du sier, de er snille noen av dem, vet du. Ja. Og de er dem her i Kristiansand stort sett også, de betjentene. Men på Bastøya er det så, han direktøren er så snill, vet du. Så blir jeg i bløthjertet, så ja vel da. Så du lovte å være snill når du ble slept løs ut av fengselet? Nei, det har jeg ikke lov, men jeg lovte å gå ut. Du lovte å gå ut? Ja. Men jeg er jo snill, ikke sant? Så de, Veronica, du har jo begynt å studere. Kan du fortelle litt mer om gangen der, og litt hvordan det var å sette første toa ut? Nei, det var veldig samme opplevelse som Erling beskriver, at
det er en sånn, det er, man kan jo ikke si at det er pensjonisttilværelse lenger, for pensjonisten er jo så uhyre spreke, ikke sant? Så det er bare, det er basis. Ja, ja, så det går jo ikke an, de er jo helt vilde nå. Så, men det er altså så, det er sånn som Erling sier, ikke sant? At man, alt er liksom så greit, og det er så rolig, og man slapper av litt midt på dagen, og man ser litt på fjernsyn, og så trener man litt, og så... Så, men Veronica, bare trafikken. Ja, ikke sant? Det helt jævlig mye biler her. Ja, det det. Vi begynner å tenke på at vi vokste opp med hest og kjærrer, og så var det den gangen. Altså, ja, ja, ja. Det så mye biler. Nei, det har vært en ganske utrolig utvikling, altså, det her. Ja. Så, det jo litt interessant for oss som på en måte har vært ute og opplevd dette gradvis. Hva skjedde på de årene fra det man ble puttet inn til dere kom ut? Og det noen store forandringer der ute? Folk har blitt rikere. Det mye bedre bilpark. Det folk blitt rikere, ikke tvil. Huset blitt bedre. Altså, alt det har også... det en ting til, det telefongreiene. Jeg satt på Bastia og tenkte, fy faen, hvor heldig ikke jeg. Så slipper så de guttene som var på en frigang ute og jobbet hver dag, ned på båten. Sånn med kikka. Helt gjerne. Og siste mulig for å la en telefon, var å se på et eller annet på noen meldinger. Du slipper alt sammen. Så det var mange som sa, når jeg har sånn foredrag, så pleier jeg å si, jeg født til 1957, og det viser å være jævlig mange fordeler ved det. For så maten veldig bra for hva jeg hadde på 60-tallet, som alle dere som har på min alder, ingen av dere har bedre mat enn den, fordi maten blir billigere. Det mye bedre mat nå enn det var på 60-tallet, ikke sant? Og vi har jo flere kanaler, før vi var bare NRK, ikke sant? Vi har aldri hatt så mange kanaler, ja. Det var jo opp til 5-6-7 kanaler og sånt da. Det jo bra. Og så, ja, helse jo bra. Det mye bra i fengsel, altså. Altså, men det som jeg sier, det veldig rigid, og dette her. Men jeg ser på, nå aner ikke jeg egentlig hva jeg prater om, egentlig. Du prater om hvordan det var å, hvordan var det å møte samfunnet der ute. Og vi har snakket om digital utvikling, ja, jo, for eksempel. Og det klart, altså, jeg en sånn digital neandertaler, så jeg må jo liksom, med store bokstaver veldig sent. Og altså jeg har enda ikke betalt på T-banen her i Oslo, for den automaten bare hater meg, så uansett hva jeg trykker, så får jeg ikke til. Så det er mange sånne ting som er blitt automatisert, som jeg har problemer med. Jeg har jo aldri løst en sånn billett til toget, jeg spør han kondotør om å få kjøpe der. Så du sniker du altså? Nei, i toget betaler jeg, men T-banen sniker jeg. For problemet er jo at ja, fronttjenesten er jo borte, for det skal digitaliseres, og da blir jo du... Så du, jeg føler meg som en hundreåring, men det det som når jeg var hjemme på Perm, vet du. Altså, så reiser jeg til mor og far min, de 86-87, og det ingenting som har forandret seg der siden 1982, ikke sant? Og det tjukkastever, og det som det ikke sant? Og da det høyt tikk-takk, tikk-takk, som noen svensk fjernsynsteater på slutten av byen som 70-tallet på TV, i sort-hvit. Finsk. Finsk, ja. Og der det liksom sånn, og da koser jeg meg. Så jeg reiser på Perm, for kan si, jeg har jo hatt Perm noen år, etter 5,5 år fikk jeg første Permen. Da kjørte jeg som en tunnel hjem til mor og far min, og så var jeg inne i det huset. Tikk, takk. Tikk, takk. Og det var koselig, men det var akkurat som det var i gamle dager. Og det har aldri vært en PC i det huset noen gang. Så jeg ble ikke liksom, jeg har ikke følt med på utviklingen på noen som helst måte, og jeg ser det går veldig, veldig, veldig fort på alle mulige måter. Ting går fortere. Mye, mye fortere, synes jeg da. Hva sier du, Veronica? Ja, nei, jeg har jo den samme opplevelsen. Selv om jeg har fått det mer sånn gradvis, da, for at jeg har jo på en måte hatt gradvis progresjon hele tiden. Men det var jo sånn som Erling sier, at når jeg satt inne, så var det jo fryktelig frustrerende at jeg ikke hadde tilgang til internett, fordi at det gjorde jo alt mye vanskeligere i forhold til studier, ikke sant? Ja. Men når jeg da fikk kom på overgangsbolig og fikk alt, så følte jeg at det ble sånn der alt oppslukende. Altså, jeg ble jo spist av det. Helt jeg på en måte klarte også å sette ned foten selv og på en måte ta litt makt over det igjen, da. Så, men så sier jo alle det at ja, men det jo naturlig. Når du ikke har vært borte i det, så det klart du blir jo helt koko, ikke sant, de første månedene. Du så, sniker ikke på T-banen? Nei, nei, nei. Jeg har app. Du har app? Jeg har Rutter-app. Skjønner du det? Ja. Akademiker? Litt tilbake til du tok utdannelse, teologi. Du holder på med det. Ja. Vi begynner å bevege oss litt inn i fremtiden, og litt i forhold til jobb og hvordan dette her blir. Hvordan har den prosessen vært med tanke på kirke, teologi? Du dømt for en alvorlig kriminalitet. Det var jo, altså, jeg tok jo først en master i religion og samfunn, så jeg hadde jo ikke sånn i utgangspunktet tenkt til å bli prest, da.
Men så fikk jeg jo litt sånn tilbakemeldinger, og særlig nå etter at jeg ble løslatt, har jeg fått veldig mye tilbakemeldinger fra folk jeg har sittet sammen med gjennom alle disse årene. Og litt av mitt problem jo selvfølgelig at det fryktelig mange mennesker, og det jo fryktelig mange mennesker som bare har vært innom i kort tid. Og det har jeg selvfølgelig problem med å huske, ikke sant, etter 14 år. Men det som hyggelig jo at de husker meg, og de sender meldinger, og de forteller at jeg har betydd noe for dem, og de viser til samtaler. Og så det var på en måte det som gjorde at jeg tenkte at, altså jeg husker jo ikke de, jeg husker ikke navnet, jeg husker ingenting, men allikevel så har jeg på et eller annet vis vært til stede i samtalen med dem. Og det, da tenkte jeg at kanskje det et godt utgangspunkt for å gå videre med teologien likevel. Men så det klart at det ikke så greit, altså med min bakgrunn så det ikke bare bare å bli prest, så det måtte jo diskuteres på bispemøtet. Og da kom de frem til at jeg skal få lov å ta praktikum og fullføre i hvert fall, og så får vi nå se da om jeg blir ordinert når den tid kommer. Spennende, ja. Spennende. Hva med deg, Erling? Hva tenker du? Nei, det dårlig med prestegjerne der. Nei, jeg skal gjerne ha tro, det, man sier, jeg går med kors da, men det jeg banker så mye, og det må på flere, jeg i hvert fall ikke muslim, nei, jeg har ikke kommet i gang med noe. Altså, jeg, nå løper jeg det hjulet da, jeg vet ikke om det jobb, ja. Det hamsterhjulet. Så du en del av hamster ja, hamsterlaget. Hva med jobb? Jeg har ikke noe jobb nå, men det at jeg Veronica og veldig mange på overgangsbolig, og noen har jo til og med hjemmesoner, så de blir sluset ut på en annen måte enn det jeg har gjort. Jeg liksom sitter inne, på en måte det jeg gjør nå på en måte sånn frivillig overgangsbolig, for å si sånn. Altså, jeg fri, men jeg må liksom absorbere det. Men jeg har faktisk noen tilbud om som jeg vurderer, som jeg skal nok komme i gang med et eller annet etter hvert, jeg sa det. Mm. Så, men det jo også en litt annen situasjon, for at hvis jeg gjør sånn, ja, det en pappkopp, hvis jeg var en pappkopp da, på NAV, eller om jeg tjener 800 000 nordstrøm, så resultatet akkurat samme. Det minimumseksistens. For jeg skylder en liten sum. Og den såpass akademisk størrelse at... Hvor liten den? Jeg fikk ikke 9 millioner renter jeg fikk av. Men her en dag, men jeg husker første regning jeg fikk inn i, nå har jeg ikke slippet helt under regninger, for jeg fikk i hvert fall en da, siden jeg tror ikke jeg kan huske jeg fikk noen. Men en regning, det var i 2004, etter jeg ble sittet i noen måneder, så fikk jeg nemlig kringkastingslisensen. Og så skrev jeg da, kjære Bernander, jeg sitter i en liten klemme her, og det sånn, hvis jeg blir dømt til den, så kommer jeg opp med omtrent 100 millioner her. Men en ting kan jeg love deg, John Bernander, med en gang jeg har betalt i, så ligger din regning øverst. Og siden hørte jeg ikke noe fra John Bernander. Nei, så jeg i en sånn situasjon, jeg er ikke vits å jobbe så mye for pengers skyld. Det må jo bli mer for... Det kommer et politispørsmål som ikke du liker, da. Det er jo 51 millioner som ligger der ute en plass, kanskje? Nei, det gjør ikke. Ikke? Nei. Jeg er blakk. Du er blakk, så det ikke i nærheten av dine hender? Nei, men jeg tror faktisk ikke i nærheten av noen hender, for å si det ærlig. Nei. Så, men kan ikke jeg garantere at ikke en eller annen har en... noen sedler et eller annet sted, men altså, det ikke en sånn, hvis du tror det finnes 10 millioner i en haug, så kan jeg fortelle at det gjør det ikke. Mm. Men det usexy å si det, men jeg blakk, altså. Veronica, hva tenker du når du kommer ut, eller du har kommet ut i et nytt samfunn? Det noen forandringer, noen andre forandringer? Åpenhet, lukkethet, hvordan menneskene? Ja, nei, det synes jeg nok har forandret seg ganske mye. Jeg synes i hvert fall at unge mennesker er veldig mye mer åpne og mer tolerante nå enn tidligere, synes jeg. Altså, det på en måte ikke noe som forbauser folk lenger, og folk er vant til alt, liksom. Sånn at, og jeg synes i hvert fall at måten jeg blir møtt på er veldig ordentlig. Bank i bordet, jeg har aldri opplevd noe negativt, ja. Altså, folk er bare koselige og hyggelige og... Jeg synes det så kjekt og greit. Så i motsetning til Erling da, så har jeg på en måte følt at... Jeg har jo følt selvfølgelig at disse årene her har vært bortkastet. Altså i den grunnen at du på en måte bare låst vekk og unna, og du får ikke bidratt med noe. Så jeg har jo sånn veldig lyst til å bidra, jeg da. Det ligger liksom litt der. Jeg vil veldig gjerne jobbe og betale skatt og gjøre noe, liksom. Veronica, ja. Bortkastet, men tross at vi har hatt, altså hvis du er interessert i mennesker, og det
Så det på sånn hobby sosiologisk reise vi har på, eller kanskje sosialantropologisk, det så mye kultur her. Reise man har hatt, og det å studere, og ikke bare innsatt, men også ansatte. Ja, det altså, når jeg var liten gutt, så satt jeg på T-banen og kikket på, for det var jo han, hvordan burde han. Altså, du satt på og lurte på ting da, som mange gjør. Du har alltid vært interessert i folk. Og så sånn sett har det også vært overleid da. Og det noe som du kan ta med senere i livet liksom. Men selvfølgelig overfor unga mine, for min del, så har det vært trist. Jeg hadde en sønn, eller jeg har jo en sønn. Han var 10 år når jeg ble arrestert, og så er jeg en 21 år og kommer ut. Det klart at det år som bad å være borte fra en gutt altså. Og det må jeg si, det leit. Og jeg forsvant rett etter at broren min døde i en ulykke, så mor og far min fikk en ganske bra belastning. Men det har gått bra med unga mine. Det jo de som har inspirert meg, holdt meg opp og ønsket meg at jeg skal komme ut også. Og datteren min jobber jo faen meg som miljøterapeut på en overgangsbolig. Ja, for den ene så har altså, nei, men hun jobber jo borte under Stavanger fengsel, er det mulig? Hvor jeg sitter i mange år. Og som miljøterapeut, ja, og da, så hun, direktøren da, Tanna skulle arrangere, skulle ansette. Hun liksom, ja, dette har jeg aldri vært borte før, skal vi se hvordan håndterer vi det, datteren til han, eller en sånn gærning. Men hun fikk jobb, og gjør en veldig god jobb. Så de går veldig bra med barna mine, men det er klart at de må ligne, og jeg har aldri tatt opp tema, hvordan var det de årene etter at jeg ble arrestert? Aldri, mor og far min, jeg orker ikke. Og så er det at jeg vet at liksom, tiden leger alle sår, så derfor så får jeg aldri sannheten. Så, og det er sånne ting som jeg helst ikke vil høre. Jeg vil helst leke resten av livet. Nei, men Erling, du har et veldig viktig poeng da, fordi at jeg blir ofte møtt med at liksom, åh, stakkars deg, liksom, du har mistet så stor del av livet ditt, og uff, nei, vi synes så synd på deg, og sånn. Og du har jo ikke hatt noe liv. Og da blir jeg liksom... Det er fornærmet, ja. Ja, det er fornærmet. Men du... Ja, ikke sant? Da så jeg bor liksom, sammen med hun, er det trøtte kjæringa di, og har dere dumme huset ditt? Aldri! Ja, det er bra. Sjela mi... Det var selv det her, sant? Men det er ganske frekt å komme folk som sier at jeg har hatt et dårlig liv, altså. Jeg går ikke hjem til folk og sier at er det her sånn du bor? Jeg går aldri det. Er det kjæringen din? Jeg går aldri sånn her. Jeg at folk velger seg, og du må jo si på en måte, du kan si at jeg var også litt valg, da. Kanskje ikke være der så mange år. Men hvis du gjør noe så dumt som jeg gjør det, så må du jo regne med at det kan skje noe. Så jeg kan jo bare skylde meg selv. Jo, men det er som du sier, at man, det er jo ikke det at man ikke, eller jeg i hvert fall tenker at det er jo ikke det at jeg ikke har hatt noe liv, men jeg har hatt et annerledes liv. Og det er klart, jeg har jo opplevd en hel masse, og truffet en masse mennesker som jeg aldri hadde møtt under andre omstendigheter, og det har jo gitt meg veldig mye. Og det må man jo tenke på, som du er inne på, man må jo tenke på det som en ganske unik kompetanse. Ja. Og jeg har vært jævlig heldig, fy faen. Jeg har kamerat som har devet kreft mens jeg har vært inne. Jeg har kompiser som har mistet unga sine av sykdom og ulykker. Jeg er frisk. Ungene mine er frisk. Ja, hva faen er problemet? Altså, du må klare å se det sånn, altså. Du må sitte, fordi mange kriminelle sitter og glaner i sin egen navle, og de klager på skolen, de klager i barnesykepsykiatri, altså. De har klaget opp av problemet hele veien. Er sant? Og de får også problemer i fengselen. Men har et bra liv, selvfølgelig er jo en nedtur å komme inn, det er ikke det jeg sier. Og det kan være smertefullt på mange måter, men man stikker fingeren i jorda, det er jo greit også. Det som jeg synes er lite greit, er at det koster mye penger for samfunnet, og B, hvis du da, i de årene blir mer redusert, altså du blir flere havner på trygg, liksom i andre enden av å sitte og kope og se på en vegg, og så du ligger i samfunnet i last når du kommer ut, så er det en jævlig dårlig butikk. Så derfor så jeg er mye mer for... Som jeg sier, mange sier at gi straffangene har og gir mer perm, altså, for ut og inn og ut og inn, de blir bare helt gale, altså. Er det sant? Det å være halvveis ut og halvveis inne, det kan være jævlig hardt. Og straffarbeid, men folk som sitter og får 3 måneders fengsel, jeg skjønner nesten ikke poenget med det engang, altså. For kan du ikke la dem jobbe noen helger, da? Altså, de må finne på en annen måte å straffe på. Fordi hvis de gjør det, de skal finne en lidelse til det mennesket. Altså, finne en måte å... og gi en
en heft, en problem for den, en form for smerte. Det må være andre ting. Jeg mener, skal du straffe ungen din? Finns noe annet du kan finne på enn husarrest? Kan ikke vaske gulvet eller gjøre noe fornuftig? Så, og det eneste vi har kommet til, det som husarrest, og det straffeopplevet vi har nå, henger jo igjen fra den gang, den der, som de kaller Philadelphia eller Pennsylvania-modellen. Altså, før så hogde huet av folk, og vi gjorde forskjellige ting, og så var det tortur, og så var det straffarbeid, og så, nei, nå vet jeg hva vi gjør. Vi setter dem inn på en celle, og så har vi sånn benk, og så har vi en bibel. Så kan de angre sine synder, de om du gjorde det, men... Men nå har skiftet den bibelen, bortsett fra hennes da. Og så har vi en annen bibel. Skal vi danse? De sitter og ser på TV. Er det sant? Og blir dummere og dummere for de programmer som på TV. Det jo bare for idioter. Er det sant? Det så jævlig å se på. Altså, jeg har kamerater som har vært med på sånn der skal vi danse og tull og tøys. Jeg har ikke orket å se selv når de har vært med. Så nå har han der nevnet meg med på råskap. Så må jeg se på, jeg bare håper hver gang, du håper han blir slått ut, håper han blir slått ut, så jeg slipper å se på det der idioti en gang til. Yes, vi beveger oss mot slutten her nå, i forhold til, dere jo kjendiser også ute. Hvordan er opplevelsen av å være en kjendis etter å ha gjort en, i hvert fall dømt for alvorlig kriminalitet? Nei, hvordan arter det seg? Altså, jeg har dømt for noe veldig alvorlig, sånn? Så det ikke ja. Sånn, det veldig, veldig alvorlig, men jeg vet om andre ting som også veldig alvorlig. Du kan for eksempel starte en krig, det jo ikke så dumt. Bombe et land, så gjøre det ustabilt. Men hvordan arter det seg for deg og okay. opplevelsen? Og meg, ja. Ja. Egentlig litt urettferdig, synes jeg, for jeg synes ikke jeg fortjener... jeg synes jeg fortjener litt mer negative ting. Litt mer negative ting, synes jeg. For at det, du altså, sier, sitter jo her på protestfestivalen, ja, og dere får komme til bors. Noen synes kanskje ikke det greit. Nei, men altså, jeg har sagt at, første gang jeg hadde, nå skal du høre første permanaler for å fortelle om den, det var vinter for mange år siden, nei, det var ikke så veldig mange år siden, men da kjørte jeg bare helt forferdelig snøvær. Helt grusomt. Så var det så vidt vi klarte, nettopp by motorvei her ute, så var det så vidt vi klarte å komme med et spor til Arendal i 60 km i timen. Men uansett, så sitter jeg på toget, og da jeg stappfull tog fra Stavanger til Kristiansand, og der rigger jeg meg inn, altså, og kommer jeg inn i spisevogna, en kaffe, altså, så står jeg sånn da, ser meg rundt, og bare en fyr som vinker, vet du. Ja, så går jeg bort, så setter jeg meg og sier han, og så begynner han å prate. Ja, han var veldig interessert i sånne filmer og sånt. Og ja, det bra. Ja, og spesielt sånne bankerandfilmer. Sier du det? Er sant? Ja, han har reist for forskjellige steder i Amerika og tatt bilder av de forskjellige hvor steder var bankerand. Altså, av alle de på planeten jorden, i hvert fall i Norge, så fant jeg han som var mest interessert i bankerand. I hele Norge, var første mann jeg treffet på. Altså, den dagen skulle jeg fylle til lottekupong, for det var mye bedre sjanse for å gå inn, altså. Enn å treffe han. Så, ja. Du blir i hvert fall gjenkjent. Jeg blir gjenkjent, og stort sett er det positivt. Det har vært folk som jobber i bra stillinger, og som er i samfunnet, som i seg er ganske positive. Men jeg ligger det på konto, altså, i Arendal, så kjenner mange meg. De kjenner meg som en ordentlig fyr, for jeg faktisk en ordentlig fyr, som gjorde noe veldig dumt. Så, men jeg kan godt få litt, hvis det blir noen spørsmål, at det er slinnelig dritt til meg, det er bra det. Tror du det? Du, Veronica, i forhold til å være ute, kjendis. Nei, jeg tenker aldri over det, og jeg synes ikke jeg egentlig merker noe til det heller. Altså, det jeg merker, og det tror jeg egentlig er positivt i og for seg, det er det at det er nok mye lavere terskel i forhold til å ta kontakt med meg og på en måte komme til meg med problemene sine, eller hva det nå enn er, da. Altså, folk er... det er kanskje noe med at man tenker at hun har vært uten noen vinternetter, og da er det litt greier å forholde seg til henne. Og så er det jo også det at Oslo er en liten by, sånn at jeg møter jo stadig noen jeg har vært borte i, og har sittet sammen med, og må ut med en 50-lapp her og en 50-lapp der, og sånn til kaffe, da, kaffe. Men det er greit. Altså, jeg synes det er bare hyggelig, og det er helt greit. Mm.
Og så synes jeg også det veldig viktig, egentlig, som du sier, at det er jo selvfølgelig folk som mener at vi skal ikke ha lov til å si noen ting, vi skal ikke få lov til å delta i den offentlige debatten, et cetera, et cetera. Men jeg synes jo det viktig, fordi at vi kjenner systemet innenfra, og jeg synes det viktig at vi kommer til ordet, fordi at vi er jo stort sett kritiske. Ja, altså, tar du hele justisdepartementets budsjett, så jo jeg sluttprodukt her. Så jeg har vært gjennom hele, så jeg vet jo hvordan hele og du kan si, når jeg snakker, det blir som de gangene jeg stemte dessverre ikke i år, men de gangene jeg stemmer, så har jeg aldri stemt på et parti som jeg tror ganger meg neste år. Jeg stemmer på et parti som jeg tror ganger i Norge, flest mulig folk, lengst mulig, det har alt gjort. Og samme altså, når jeg snakker om soning, så snakker jeg ikke for at jeg, hvis jeg kommer i fellesskap, skal være bedre. Jeg snakker for igjen hva jeg mener er best for Norges land. Og det beste for Norges land, det er hun føler dette virkelig ubehagelig, virkelig, og alle folk sier, det er ikke bra. Og be at de kommer ut og kan være med på dugnaden, og være med å jobbe og bære landet fremover, det må jo være målet. Og da vil jeg ha den type soning vi har. Og da trenger vi ikke så jævlig dyre fengsler. Vi trenger mer fri i fengselet, og vi trenger mer kontakt med samfunnet ute. For det bare en sånn ting at jeg satt med 20-30 minutter, vi ringet i 8,5 år før jeg hadde havnet på Bastia, og det det du så sier med etterpå, ja, kan du ikke ta kontakt med kamerater da? Ja, kamerater, hva slags kamerater? De som bare, er ikke de borte da? Ja, har du ikke ringt dem? Og så, ja, kan du ikke si brev til dem? Altså, når var det dere skrev brev, håndskrevet brev til en kamerat, liksom. Når skjedde det sist? Så det klart, når samfunnet går fremover, altså på 60-tallet, så skrev vi håndskrevet brev til hverandre. Og så ringte vi kortest telefonsamtale, for det var dyrt. Og hvordan gjorde de fengselet? Så sier jeg, jo, gjorde akkurat samme måte. Kortet telefonsamtaler, og skrev håndskrevet brev. Det gjør de enda i fengsel. For det grisedyrt å ringe fra fengsel. Det 60-tallet innenfor fengselet. Det helt 60-tallet. Så teknologien bare fosser av gårde, mens vi står igjen. Hva skjedde? Vi blir jo mer og mer aktualisert, så du kan si avstand fra fengselet til samfunnet. Altså, hadde du blitt arrestert for 400 år, eller 1 million år siden, og sitte 200.000 år i fengsel, så hadde det kommet til å være akkurat det samme. Samme har vært det, det var jo flint, det var jo det samme. I dag så forandrer det seg, er du borte liksom, i 10 år, så kommer du tilbake til med sånn der, du føler meg sånn som bonde fra øverste fjellet i Somalia, eller er fjellet i Somalia, vet ikke. Men altså, jeg føler meg sånn 60-årig som kommer fra Afrika, bort fra det har sånn noglende språk som i hvert fall enkelte skjønner. Så føler jeg meg aktivt selv. Og det, fordi det går så fort ute, men vi står igjen på 60-tallet. Jeg har sagt til mange, i fremtiden så må det bli forbudt å ikke ha PC inn på rommet. For en som er ikke med lenger. Tanke på fremtidsvisjonen. Hvor er Veronica om 10 år? Nei, jeg prøver å være litt sånn åpen, ja. Jeg tenker at man får ha et sånn positivt... en positiv innstilling, og så får man bare være åpen i forhold til... hvilken dør som åpner seg, tenker jeg. Jeg prøver å være litt sånn... prøver å være litt laid-back, Erling. Ta det litt sånn... chillen litt, liksom. Jeg vet ikke, men jeg bare håper i alle fall at jeg har en jobb. Hva med saken? Ja, den, det er klart. Den ikke er kjent. Den er under... man jobber med fortsatt. Ja, ja. Og det er klart at... selvfølgelig så håper jeg jo at saken kommer opp igjen. Det ligger der hele tiden. Men samtidig så er det noe med at jeg kan ikke konstant gå rundt og leve i det. Altså jeg må på en måte leve det livet jeg har fått utdelt, og så spille de kortene jeg har på hånden. Og så tror jeg på at jeg får litt assistanse fra oven, da. Så jeg håper jo at, at det skjer noe positivt en vakker dag. Hva med Erling? 10 år fra nå, hvor er du? Jeg tror ikke jeg får assistans på oven, men om 10 år... Ja, hvis jeg har bra helse, så håper jeg jobber med dugnadsting og altså, er aktiv, da, er det sant? Og vil gjerne være med på noen sånne prosjekter og forskjellige ting, altså, og det jeg kan være med det så godt som grader, for jeg kan jo ikke tjene penger. Og så håper jeg at jeg har enda bedre kontakt med ungene mine, er det sant? Så... det er veldig, faktisk veldig viktig med meg. Jeg har jo fått en kjæreste også, og hun håper jeg at jeg kan få en god år, men det gjør jeg. Jeg sa at hun gikk i parallellklassen min,
på Tveita skole. Og hun var datteren til en grisesinna politimann. Så ingen tørte å være der. Han var jo dritfin, liksom, men ingen som tørte å være der. For han var jo steinhakkeral. Fleskenakken og politihagen, det de bøker om hvor gjerne de Og... Og, men når han dør, så da tørte jeg å sjekke opp da. Så, så hun jeg sammen, og jeg håper jeg får mange fine år med hun. Og ja, så håper jeg at jeg kan bidra med et eller annet. Ja. Du dømt for Nokas-ranet. Ja. Angrer du? Ja, men jeg kan ikke sitte og angre, for det jeg på en måte ferdig med. Og så jeg, sånn livet. Altså, vi går fremover, og det jo alle dere som sitter her angrer for ting. Er sant? Vi lever jo livet forelengs, så skjønner vi det baklengs. Sånn det jo. Er sant? Så jeg kan ikke sitte og angre for det, for da hadde jo livet blitt annerledes. Hadde jeg ikke, angret for at bussen der, jeg rakk ikke inn i bussen, og så skjedde det andre ting, og så fant jeg hun eller han som gifta meg med. Det mange sånne ting som skjer i verden, eller i livet noe året. Alle deres liv. Jeg har ikke mer interessant liv enn noen av dere. Er sant? Tvert imot. Men jeg har gjort noe annet som klønt i det, som litt mer sjeldent. Så vi kan ikke angre. Vi må liksom bare gå fremover, og så må vi prøve å snu oss tilbake og forstå det baklengs i hvert fall. Ja, jeg tror vi kommet ganske langt ut i samtalen. Vi skal åpne opp for spørsmål fra salen. Hvis noen ønsker å... Får vi gå ut av 5 minutter, eller? Jeg blir så sliten, hvis jeg går så fort her. Skal vi si, vi prøver 2 minutter med noen spørsmål, hvis det noen som har noen spørsmål, eller? Ja, men mye om noen kan vi ikke brekke av litt annet, så de får tenke seg om noen spørsmål, da. Ja, fordi hvis vi får ta 5 minutter pause, så kan det klekke seg om noen grusomme spørsmål. Er det sant? Den tar du ikke! Grusomme spørsmål, faktisk! Er det noen som har noen spørsmål på sparket? Det kan vi jo ta tak i oss underveis. Hvis ikke det spørsmål, så har vi egentlig... Ja, var det? Ja. Mikk. Ja, jeg kan prate høyt. Føler dere at dere noen gang... Oi, shit. Sorry. Føler dere at egentlig dere noen gang fri for den dommen dere ble dømt? Nei, det tror jeg ikke blir. Altså, du kan si i min dom også... Så ligger det også heftelser, altså i altså det mange, blant annet ble 3 av kameraten min dømt. Er det sant? Fordi de husket feil. Er det sant? Og de sto på det, men de var feil husk. Er det sant? Så det er mange sånne ting som du, det er massevis av sånne ting rundt deg, så du blir jo aldri ferdig med det. Og jeg er jo sånn som under prøve til også, så jeg er ikke ferdig for 2020, kan du si. Det er en slags soning nå, da. Men det er jo egentlig den der gamle vitsen, du kaller det. Det er da han der som... Men puler du en sau, han har gjort så mye rart i bydet, ikke sant? Og du kan gjøre så mye vill i livet ditt, hvis du gjør én ting, så er du liksom ferdig med det. Og du må bare innse at det følger deg resten av livet, altså. Ikke sant? Så, og da må du bare lære å leve med det. Og du kan si, det at jeg får lov til... Jeg har alltid vært interessert i kriminalpolitikk, og det at jeg kan gå til i justiskomiteen, og de sier velkommen til Solvind, jeg skal inn og møte noen av dem og prate om annen type tanke når det gjelder straff. Og det at jeg får lov til å gjøre det er også et privilegium som er veldig bra da. Så på en måte vil jeg sånn at ikke blir ferdig med det. Og så at jeg kan få lov til å gitt fra meg noe av det som var som blir sånn jo nesten enda bortkastet hvis jeg skal bare dø mer uten å få sagt hva jeg har for mente. Er det sant? Så ja, jeg vet ikke helt om jeg ville bli helt ferdig. Er sant? Og det ikke sånn mange som tror at jeg stikker trynet fram helt, men det gjør jeg faktisk ikke. Jeg blir ringt til, altså. Det er dumt som sier ja, kanskje, men det må jeg til en viss grad gjøre for å få lov til å holde stemmen og den filosofien. Og noen ganger har sånne foredrag og sånt som det kan være på noen timer, liksom, sant? Så klarer jeg å få humør i salen, men jeg klarer også å berøre litt alvorlige temaer, da. Sant? Det har vi kanskje ikke tid til å gå her og gjøre, men jeg synes det også er viktig, for det er klart at veldig mange mennesker har veldig vonde liv, ikke sant? Og mange av de er også i fengsel. Det er mye psykiatri, det er mange som, jeg har sett biker som griner, og
hver natt på cella, altså, jeg nesten vekker meg av tøffe folk. Så, og folk, så mange lider, så husk på det, og tenk på de gutta, jeg har også for det, jeg er så gammel, vet du, er sant? At liksom, klart, når du har testosteron som en sånn attunker av så banker ned balla på deg, sant? Og tenk på hvor dama er alene hjemme, så blir jo disse gutta helt gjerne. Der ikke jeg, vet du. Er det sant? Så, altså, jeg har et sånt herlig prosjekt. Jeg hadde 2 år uten å onanere, liksom. Slå denne uten. Men jeg synes startlåten, så bare, brum, helvete. Altså, det var, er det sant? Så, men du kan lage sånne prosjekter, noe sånn lange, men når du gammel som meg, så kan du gjøre det. Så jeg har masse fordeler, siden jeg sier jeg født i 57, jeg ikke vant til så jævla god mat. Ikke kanaler på TV, ikke data. Mange ting der, da. Så de som eldre av dere, hvis dere har lyst til å slappe litt og litt vekk fra kjæringen, så er det jo absolutt anbefale noen måneder å lese noen bøker. Og... Kan du si noe til spørsmålet? Eller? Ja, nei, altså, jeg helt enig med Erling i det at, altså, jeg går ikke rundt og tenker på det sånn hele tiden, det gjør jeg ikke, men det er jo klart at, bare det at når jeg da bestemte meg for å bli prest, så må det opp i bispemøte, ikke sant? Og det er jo en del sånne ting, det er jo ikke bare å søke en jobb og så tro at det skal være på lik linje med alle andre, altså sånn fungerer jo ikke samfunnet, dessverre. Men så gjelder det også å snu det, forsøke å snu det til noe positivt, og tenke på det som en ressurs, og så er det jo også, som Erling sier, at man har jo faktisk den der bindingen også. Altså, det er jo nesten ikke en dag, tror jeg, hvor ikke jeg tenker på de som faktisk sitter inne. For det er jo ikke sånn at, som Erling har sagt nå mange, mange ganger, altså, det er ikke sånn at de som sitter i fengsel er noe representativt utvalg av den norske befolkningen. Nei. Det er det ikke. Altså, det er de svakeste. Det er de aller mest ressurssvake i forhold til det meste. Og så er det selvfølgelig en og annen som må ha mer ressurser, men allikevel så er det jo veldig ofte mennesker som har det vondt på en eller annen måte, og den siste sommeren jeg satt på Bredtvet, så var det 1 gjennomført selvmord og 18 selvmordsforsøk den sommeren. Og det er klart at det gjør noe med deg å sitte i det og oppleve å komme så nært på mennesker som sliter så tøft. Og det er klart at da blir jeg også fryktelig provosert da, ikke sant, av den offentlige debatten som hele tiden går, å, de har det så godt inn, og de aner jo ikke hva det er å være i fengsel, og norske fengsler er så bra, og det er jo rene hotell, og ikke sant. Du blir så dritlei når du vet hva det faktisk dreier seg om, og hvor mange mennesker som sliter så tøft med det de har gjort, og bare det å på en måte være i livet. Og så er det også noe med at ting er ikke sånn som de ser ut. Det var som Erling sa med disse tøffe gutta. Altså, jeg hørte jo en historie da jeg satt i Skien. Det var en bitteliten jente jeg satt sammen med som var steintøff. For jentene er ofte ganske tøffe i husen, da. Og i motsetning til mannfolk. Og da, en bitteliten tynn jente, hun hadde sittet på glattcelle da, med en av disse her svære bandidos-karer. Og ut på natten, ikke sant, så hadde jo han begynt å skrike, vet du. Slipp meg ut, slipp meg ut. Og hun, vet du, banker i veggen og bare, hold kjeft, din jævel, ikke sant. Og han holder på, vet du, så er det ingen som får sove da, som sitter på den der gangen. Og så langt ut på morgensiden da, så hører hun han hyle, slipp meg ut, jeg har lært noe. Men det er sånn, ja. Og det er sånn, men det jeg også har merket til, det at med nordmenn, altså nå er det noe som, i hvert fall når de blir arrestert, så er det jo sånn nedtur at for mange av dem som er bare det, jeg håper å si å bli edre, men det er jo tøft nok. Men det med isolasjon, vet du, der er nordmenn, vi er ganske gode, skjønner jeg. Så vi er liksom vant til å bo på hver vår gård og veit opp på Svalbard, og vi tåler dette, men utlendingene, de klakker ofte helt sammen med isolasjonen. Altså, der er det faen av Odda når de begynner med alle akma og tjo, hei og tralala, altså. Fy faen, altså. Altså, det er jo kamel ut og kamel inn, altså. Det er jo helt gjerne, altså. Så det, jeg tror nordmenn tåler veldig mye av den der vi liksom innfører noe med skjebne, og så liksom, vel, jeg blir til det år, så blir det kanskje neste år, og blir det til det, så blir det kanskje året etter. Altså, vi er litt mer sånn tomode der. Ja. Men det er mange som bryr seg om, og ofte som sier, ofte, altså det er en omvendt proporsjonalt med størrelse på og kraften på folk, altså ofte kan det være det i hvert fall. De som er mest som marsjo, det er liksom de som bryter ofte fortest inne, men de som, gutter, som er litt mer sånn, altså de finnes også i det. Nedturen deres blir, fordi jeg er kanskje vant til å være litt ned, da. Så de havner på isolasjonen. Ja, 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 ja. Ja, vi har tid til et spørsmål til, hvis det er noen.
Ja. Når jeg sitter med den her en halvtime, for han skrabler så fælt. Ja, at jeg har nesten glemt spørsmålet. Men du spurte han ærlig om han angret, men du spurte ikke Veronica. Men det kanskje en spesiell grunn at du ikke spurte henne. Du kan jo svare, du, Veronica. Nei, jeg har ikke noe å angre. Jeg har aldri følt at jeg har noe å angre på. Det er jo ikke tilstått. Nei, du mener du er skyldig dømt, altså. Ja. Okay. Ja. Det var det. Et spørsmål til. Kom her, klekk sammen noe skikkelig nå. Gi ned du! Der var det et spørsmål der, ja. Det egentlig til Erling. Det gjelder ungene dine. Og du sier det at du håper de en gang vil få bedre kontakt med deg. Har de noen gang tilgitt det du har gjort? Du har tatt vekk en pappafigur for de i mange år. Ja, det har de gjort. Og jeg selvfølgelig, fordi jeg kan si helt ærlig, jeg så ikke fullt ut konsekvensen av det jeg gjorde. Altså, jeg visste at jeg skulle, fordi du må tenke på din rana, for hvordan kunne du være med på noe sånt? Ja, men det som blei, var ikke det som skulle bli, hvis du forstår hva jeg mener. Jeg så faktisk aldri at det skulle bli skutt i gatene. Det så ikke jeg før jeg gikk inn, dum eller ikke dum. Men det sånn med oss mennesker, at vi klarer ikke å se konsekvenser av alt vi gjør. For hadde vi gjort det, så hadde ingen røyka, ingen har vært overvektig, ingen har gjort det. Alle var snille og greie. Det gjør vi ikke, og jeg var en av de som var såpass enkle at jeg trodde, hvis jeg ble tatt, så blir det kanskje en femåring. Så ble det da mye, mye mer enn det, ikke sant? Men jeg har alltid, som jeg sier, jeg har alltid dimensjoner på ting da. Altså hvor heldig jeg som er frisk. Jeg har friske unger, og jeg har sagt til ungene mine, via brev og via telefon, for jeg ringte jo bare ungene mine. Det er sånn i livet, og det gjelder alle dere også. Altså, vi må se i livet hva vi har, og så kan vi ikke gjøre så mye med det vi ikke har. Vi kan sikkert drømme om noen greier, men ikke legge så mye i den drømmen. Se på hva du har. Se de verdiene du har. Og det har jeg sagt til ungene mine, at dere er nødt til å kikke på det dere har hatt. De har tross alt blitt selvstendige. De er veldig knyttet til hverandre. Og de har blitt, selvfølgelig, de har vært vanskelig å få til skolevalg og mange sånne ting som de har slitt mye mer med, for at ja, de kanskje måtte litt ut av byen nå, enn det sånne ting. Så det har ikke bare vært litt langt ifra, men tross alt da, så må man se hva man har i livet, og ikke se på alt det man ikke har, for det går ikke, altså. Faen, hvor heldige vi er, da. Til slutt så aner du bare å bli menneske, hvor heldige er du ikke, hvis vi delte oss i evolusjon for en del 100 millioner år siden, så hadde det kanskje vært sånn der sånn lavdott som lå opp i Finnmarksvidda og suttet på en sånn fjell. Det har vært jævlig kjedelig. Og som bare blir menneske er jo helt fantastisk. Å bli menneske i dag og i Norge. Altså, jeg må ta dimensjon på ting. Og det å få leve. Og jeg sa til ungene mine, faen, dere er født talentfulle. Jeg er supertalentet på sine måter. Og datteren min og sønnen min har jo alt det som ikke tar livet av å gjøre sterk. De har prøvd å holde på disse tingene der. Altså, det er også noen fordel, men Veronica sier at liksom, ja, hun måtte opp til bispemøtet, og det er noen ulemper, men det er også noen fordeler. Det er lettere å bli sett. Veronica også har fordel for det. Du vil si, det blir som hvis det er 99 hvite selger, 100 som søker jobben som selger. Det er 99 hvite og en svarten. Så merker jo han svarte seg ut. Ja, det kan være at vi liker faen ikke neger, så han skal vi ikke ha. Men hvis han ikke er sånn, hvis ikke til arbeidsgiver som tenker sånn, så har han skilt seg ut. Og da vil kanskje han da ha kanskje fordeler. Så man må prøve å se de fordelene, og det gjelder jo alle. Er du utlending, må du se fordelene du har også. Ikke bare hver jævla gang det er en ulempe, så hyler du. Det er fordeler også. Og det livet vi har, det har sine fordeler. Også etter dette her, så vil det ha fordeler. Er det sant? Så jeg prøver å se på de tingene, og det må vi alle sammen gjøre. Kan jeg spørre om en ting til? Ja. Du, det gjelder egentlig det, når du ble satt inn, så visste jo alle de som gikk på skole med, ikke sant, og sånn. Hvordan ble dine unger behandlet? Nei, jeg har ikke snakket rett og slett så mye om det. Nei. Men
Jeg har ikke lest noen aviser fra den gang jeg ble, så jeg har ikke sett noen aviser fra den gang jeg ble arrestert. De ligger et eller annet sted, men jeg tar ikke det. For jeg, da ble jeg så sinnet, så det, det vil jeg ikke gjøre. Jeg vet at, at for jeg spurte ekskona mi, mora til barna mine, og hun sa nei, det, altså som du sier, unge er snillere mot hva du sa det, at unge er snillere mot hverandre, eller ungdom er snille og mer tolerante. Altså, unge, de er mye flinkere sånn i dag, vet du, til å si, slå passelig på hverandre og sånn. De er flinkere sånn altså, enn det var når, vi, når jeg vokste opp. Hvor læreren liksom var den som mobba de fleste elever. Men, men de har ikke opplevd noen sånne ting, men det, selvfølgelig, det, har jo, det var jo veldig traumatisk sant, for dem, det klart det. Men unge er jo robuste, de tåler det. Så vi, jeg har ikke noe, jeg tror ikke unga mine faller til å bruke det med meg som unnskyldning, fordi barn er robuste. De er, foreldre har jo drukket på sjøen, liksom. Altså, de gikk jo greit med de også. Så hvis vi ser på de unge, de folk som har gjort noen av de beste vedtakene i Norge, altså, beste og beste, men altså, de sørget for at de delte olja. Det var jo bra, er det sant? Og de innførte jo lovverk som, som var forbudt å slå unger. Ja, det var faktisk de som ble slått selv som innførte det. Så det, det, det er mye, en litt sånn kjip barndom. Barndom er ikke noe grunn til å, at det skal gå dårlig med det, altså. Mange bruker det, har jeg ikke noe tro på. Mm. Men det er liksom viktig å være litt klar over hva det har kostet familien, da. Jeg tror det, i hvert fall jeg tenker mye på det, og jeg ser jo det selv. Bare sånn, da jeg satt i Skien, 7,5 år, altså hver eneste uke så kjørte moren min og søsteren min fra Oslo ned til Skien for å besøke meg. Det er jo da over 2 timer en vei, og da fikk de være i Skien på besøksrommet i 1 time, og så var det da over 2 timer tilbake. Hver uke i 7,5 år. Og jeg vet jo det er liksom at moren min har opplevd å få kommentarer, hun har opplevd at hun føler at folk ser på henne. Jeg vet at og Kristin, altså hun, halvsøsteren min, hun var dum nok i gåsøgne til å være med sønnen sin da han begynte i første klasse, og skapte på den måten litt sånn blest rundt at det var hennes sønn. Og det resulterte jo i en debatt i klassen hvorvidt han skulle få komme i bursdager til de andre barna og sånne ting, ikke sant? Så det har vært mye. Så ja, men det er litt viktig å ha det litt i bakhodet, tenker jeg i hvert fall. Og jeg ser jo at det har slitt på familien min. Jeg ser familien til Per som har stilt opp hele veien, offret sitt eget for å ta vare på gården. Og, altså, det går jo ikke an, liksom. Altså, og på en måte verdsette nok det de har gjort for oss. Altså, både innsatsen og det økonomiske og det følelsesmessige og liksom den belastningen de har stått i alle de årene. Jeg tok veldig lite besøk, altså, og noe av grunnen var at jeg syntes det var så grusomt at da, disse ungene mine syntes at en gang så kjørte de tog til Stavanger, så måtte de ligge opp på stasjonen, for, og det var bare med unge, de var jo barn, altså, og det var jo en farlig reise, så jeg synes jo orket ikke mer, at da, jeg hadde så vondt av dem, og det de brukte mye altså, penger og koster, ikke sant? Det var, det, så jeg hadde veldig, veldig lite besøk bevisst da, for jeg ønsket det ikke, rett og slett. Så, og jeg må jo også si, når jeg snakker med dem og møter opp på klassen, det kan man se hvor enkle mange av de der folkene som lager lovverk i fengsel er da. For det, blant annet så var det, hvis du skal være i konfirmasjon, sønnen vil konfirmere seg, så være i konfirmasjon, så har du lov til å være i kjerka, men ikke på festen. Er det sant? Hvordan går det an å gjøre sånn dumt? Jeg sa, så skal jeg møte kjerka, så jeg blir et samtaleemne rundt konfirmasjonsbordet. Alle vet hvem er sant? Ja, men de ser ikke, de fengselsbetjentene, de kommer med vanlig dress. Ja, så det tror jeg med to kamerater, altså. Det hjelper jo jævlig mye, sant? Det er bedre at det kommer jern, da. Så da vil jeg ikke konfirmasjonen helt, enten må jeg på festene, men i hvert fall ikke kjerka. Og da, ja, er det sånn der? Men fordi i deres oppslagsverk så skulle det være om det da. Du får det offisielle kjerka, ikke på den festen, den der bløtekakefesten da. Mm. Men jeg fikk snudd det da, sånn, for det er en vinklere sånn. Mm. Så,